ut etter at et vogntog kolliderte med en personbil på E6 ved Mortensrud i ettermiddag. To andre kollisjoner skjedde bak i køen, blant annet som følge av en biljakt hvor føreren av en stjålet Golf forsøkte å forsere ulykkesstedet. Mannen ble sendt til Ullevål sykehus med politieskorte. Og disse hendelsene skapte store forsinkelser for trafikken i området.